Det vi trenger for å lage en avkuttet finger i lateks er hvit lateks, bomull, sminke, falske negler og kanskje litt neglelakk om du har. Bruk også noen enkle redskaper som kniv eller saks. Ha litt lateks i et beger og dypp så mange fingre du ønsker. Tørk lateksen med en føner. Gjenta dypping og føning 3-4 ganger. Løs kantene på lateksfingeren med en kniv. Bruk gjerne også en Q-tips for å løsne helt inn i fingeren. Ta den av forsiktig. Og voilà! To falske fingre! Ta litt bomull og del den opp i mindre biter. Fyll fingeren med bomullsbitene og press den på plass med en Q-tips. Bruk hudfarget sminke på hele fingeren. Pass på, ikke ta for mye. Ha litt lim på en falsk negl. Og fest den på fingeren. Og der har du det. En helt ekte falsk finger. Så enkelt var det å lage fingre. Du kan lage så mange du vil. En liter lateks holder sikkert til flere hundre.